Heldigvis kan vi betale for det aller meste med kort. Vi kan tappe omtrent hvor som helst. For eksempel her skal vi spille væske. Nydelig automat, hvor man rett og slett bruker et betalingskort som vi vant til på alt mulig annet i samfunnet vårt. Da vi fått spillevæske, vi klare til å kjøre videre. Hva er det du driver med, James? Jeg spiser en kasse. Du griser jo til... Altså, heldigvis er det støvsuger bak her, men vi får dra støvsuger litt, da. Siden du ikke klarer å spise. Her er det jo heldigvis en støvsuger på ladestasjonen. Det er jo en helt fantastisk idé, så her er det bare å gå bort. Bruke kortet sitt. Tappe i vei. Da er vi klare. Nå har vi brukt kortbetaling på spylevæske og på støvsuger, så da regner jeg med at det bare er å tappe kortet her også. Det tror jeg ikke går, og det er ganske teit. Heldigvis har Stortinget bestemt at vi skal kunne betale med kort også på lading, så det kommer regelverk for nye ladere i år og etter hvert også ettermontering. Kortlese er ganske billig. Det er en veldig etterbort av elbilister, så dette synes vi er veldig, veldig bra. Heldigvis har vi Elbilforeningens blå ladebrikke, så vi får jo lade på denne stasjonen uansett. Ladebrikke er bra, kortbetaling er bra, valgfrihet er bra. Hva er det? Hva er det? Nei, du griser. Hva er det? Hva er det?